Liker vennene. Vennene mine jogger i helgen. Mine. Jogg. Helgen. Hvor mye mat? Mye. Hvor? Spiser. De. Spiser. Mat. Mye. Vennene. Mine. Spiller. Fotball. I. Nærhet. Svømmer du? Svømmer. Altid. Liker. Vennene. Dine. Å. Jogge. Synger venn. Synger. Vennene. Ofte. De leser ikke. Leser. Jeg spiser. Altid. Frok. Vennene mine. Vennene. Liker. Spill fotball.